Velkommen til Nasjonalbibliotekets digitale fagseminar om plakater, P for plakat. Mitt navn er Arthur Tenne, og jeg er seksjonsleder for bildertrykk og konservering ved Nasjonalbiblioteket. Plakater har gjennom århundre vært viktig i samfunnet som kommunikasjonsmedium i offentligheten på mange felt. Den har vært viktig for å skape oppmerksomhet om saker, for informasjon, men også for påvirkning. For eksempel har plakater vært viktig for kunngjøringer fra myndighetene til innbyggerne. Politiske partier har tatt dem i bruk ved valg. Det har fungert som varereklame. Og som turistreklame for Norge har plakatene også bidratt til å bygge opp vår visuelle identitet. Som kunngjøring av møter og arrangementer har plakaten vært sentral. På kulturfeltet har plakater spredt budskap om teaterforestillinger, filmfremvisninger, konserter og utstillinger. Plakaten er produsert for oppslag, for å kommunisere i gatene, også på avstand. Derfor har plakaten ofte et stort format, og den består gjerne av slående visuelle elementer i bilde og tekst. Det kan bli tatt i bruk et stort spekter av retoriske virkemidler i denne formen, for eksempel i politiske propagandaplakater og reklamekampanjer. Plakaten har slik vært med på å prege det visuelle miljøet i det norske samfunnet. Derfor har plakater også vært underlagt pliktavlevering, og Nasjonalbibliotekets samling inneholder et stort antall norske plakater fra 1700-tallet og frem til i dag. I dagens seminar ser vi nærmere på plakaten og hva den kan inneholde av informasjon og virkemidler, og fortelle oss om samfunnsforhold og hvordan den kan påvirke oss som enkeltindivider og samfunn. Forskningsbibliotekar Martina Gaa fra Nasjonalbiblioteket vil snakke om plakat som protestytring og politisk propaganda i innlegget Protest, propaganda, plakat. Fra Norsk digital læringsarena vil Inger Gilje Sporaland, læremiddelansvarlig for design- og håndverksfag, og Tone Hadler Olsen, læremiddelansvarlig for økonomiske fag, snakker om plakater som læremiddel i undervisning, produktreklame og pedagogikk i innlegget Plakat, kunst og kommers. God dag. Mitt navn er Martina Gaa. Jeg er forskningsbibliotekar på Nasjonalbiblioteket og har plakater som spesialfelt. I formiddag skal vi snakke om PR, politisk propaganda, påvirkning, pedagogikk, produktreklame og alt på plakat. En plakat er et medium i det offentlige rom og er preget av samfunnets kultur. Er denne prosessen bare en enveisbevegelse, eller påvirker plakaten også samfunnet? Kan den utfordre opinionen? Kan den forandre normer? Og burde ikke vi alle ha kjennskap til plakatens skjulte agenda? En plakat brukes for å spre informasjon, som på disse plakatene vi treffer på nå for dagen. Når vi tenker på plakater, tenker vi først og fremst på salgsplakater. De selger produkter eller reklamerer for arrangementer, og oppmerksomheten de vil få skal være positiv, overraskende og framkalle gode følelser slik at de er lett til å huske. De midlene plakaten velger for å nå dette formålet forteller dersom hva som faller i smak og hva som ikke faller i smak. Hva som er tabu, med andre ord. Plakaten er et slags termometer som indikerer hva som er politisk korrekt og hva som ikke er det. Hva som er avvik og hvor mye mannfolk et samfunn tåler. Disse verdiene er underforstått, men kan leses indirekte. I dag skal vi ikke snakke om produktreklame, men politiske plakater og protestplakater. Og spørsmålet er, jobber de på samme premisser som produktplakater?
Påstanden min er at protestplakater er et svar på politisk propaganda, dens formspråk og virkemidler. Uttrykket politisk propaganda høres i dag ut som smør på flesk. Men begrepet propaganda har ikke alltid vært innsnevret til politikk, men gjaldt for hele bransjen som drev med reklame. Selve organet for Norges salgs- og reklamebransje het Propaganda. Her ser vi tittelsiden til hefte nummer 3 i årgang 29 i 1951. Vi må gå enda lenger tilbake for å spore opp begrepets opprinnelse. Propaganda var nemlig et begrep innen misjonsvirksomhet. I 1622 opprettet pave Gregor en komité av geistlige, såkalt kongregasjon, Sacra Congratio de Propaganda Fide, som hadde som oppgave å utbre troen basert på ordets makt. Det var først på 1940-tallet at propaganda fikk den dårlige konnotasjonen den har i dag, som etter definisjon fra Store norske leksikon er, citat, et bevisst manipulering av folks følelser og tanker ved hjelp av sterke virkemidler for å fremme bestemte oppfatninger og handlingsmønster. Citat slutt. Håvard Koppang, førsteamanuensis på Instituttet for ledelse og organisasjon, hadde på bakgrunn av sine studier av propaganda som en form for massekommunikasjon utarbeidet en oversikt over 7 hovedtrekk ved propaganda. Jeg skal her bare trekke frem noen av hans momenter, fordi det er de samme prinsippene som plakater jobber etter. 1. Propaganda handler om å styre og kontrollere folks oppfatning og atferd. 2. Propaganda kombinerer argumentasjon og aktivering av emosjoner, som for eksempel frykt, sinne, skyld og skam. 3. Fakta og fiksjon blandes på en finurlig måte. 4. Propaganda skal være enkelt og tegnes i svart-hvit. Propaganda hadde sine høytidsdager på 1910-tallet, under oppbyggingen av den sovjetiske staten. Denne plakaten er et fint eksempel. Teksten sier oversatt høytidsdager før nå. Vi skal se nærmere på plakaten litt senere. La meg først plassere den i en historisk sammenheng. Etter at Bolsjevikpartiet hadde overtatt makten i Russland i oktober 1917, begynte oppbyggingen av den nye sovjetiske staten. Plakaten spilte helt fra første stund en sentral rolle i samfunnslivet som pedagogisk virkemiddel. Den sovjetiske ideologen Vjatoslav Polonsky beskrev plakatens rolle derimot som kunstopplevelse for folket i det offentlige rom. Citat. Gjennom bruken av gater og torg skjer en tilnærming mellom kunsten og folket som andre svermere bare har kunnet drømme om. Citat slutt. Polonsky var dypt overbevist om at ikke bilder som er opphengt rundt på museene, ikke fresker som bare er tilgjengelige for noen få, men plakaten, produsert for massene i millionopplag, plassert på gatene, bringer kunsten til folket. De første plakatene som fikk bred anerkjennelse i befolkningen i revolusjonstiden var de såkalte Rosta-vinduer. De ble utgitt av det russiske telegrambyrået, forkortet Rosta, og ble vanligvis hengt opp i vinduer i tomme butikker, derav titlen vindu, på togstasjoner og mobiliseringsstasjoner for militærtjenesten. Det var krigstid. Trykkpressene sluttet å fungere. Det var mangel på tidsskrifter og aviser, altså papir. Derfor ble Rosta-vinduer ofte laget for hånd, og mangfoldiggjort ved hjelp av en sjablong i et mindre antall eksemplarer.
Rustede vinduer ble laget med utgangspunkt i to elementer. Et fargerikt bilde og en kort tekst eller et slagord. Akkurat som dette eksempelet vi ser her. Legg merke til todelingen av plakaten. På venstre side ser vi tre store skikkelser, rikt dekorert med orden og utmerkelser. De står langs en gate hvor fire mer store skikkelser beveger seg fra venstre til høyre. Overkroppene deres er bøyd, de lyser av undertrykkelse. På den høyre siden av plakaten er makthaverne borte. Vi ser et tog i bevegelse av likestilte mennesker med både hatter og luer. Alle bærer røde bånd tvers over brystet som ordensbånd, og de har åpenbart en stemme som de hever. Både symbolisert av åpne munner og plakater de bærer på. Propaganda, sier kunsthistorikeren Daniela Büchten i et verk med samme titel. Propaganda for det kommunistiske partiet, for sjokolade- og femårsplanen, for kalosjer og sosialistisk konkurranse. I Sovjetunionen skulle et helt samfunn skapes på nytt. Og plakater hadde en viktig funksjon. De formidlet partiets budskap til hele befolkningen, med didaktiske fremstillinger av kompliserte sammenhenger og beslutninger, med slående grafikk og dermed forståelig for, i hvert fall på 1920-tallet, et stort antall analfabeter. Et samfunn i total omveltning speilte seg i et utall plakater med tema som dekket alle samfunnsområder. Bybildet var i stor grad preget av plakater som sammen med slagord, flagg og bannere skulle utøve kontinuerlig innflytelse på befolkningen. Produksjonen av plakater på denne tida var enorm, og mange kom i svært høye opplag. 30 000 eksemplarer var et ikke så uvanlig tall. Teksten på denne plakaten sier: Se her. På denne måten gjennomfører agentene til entiteten Russlands fornyelse. De setter fyr på fabrikkene. De ødelegger broene. De organiserer tog og lykker. Som nevnt favnet begrepet propaganda vidt på 1920-30-tallet og omfattet politisk agitasjon så vel som varereklame. I Norge skrev Reklameforeningens tidsskrift Propaganda gjentatte ganger om sovjetisk propagandaplakater som ble vist på store utstillinger i Oslo i 1930. Fagfolk var imponerte, både over det høye estetiske nivået og ikke minst over gjennomslagskraften. Da arbeiderbevegelsen skulle legge om sin strategi og bli et bredt folkeparti etter 1933, satset de på propaganda i stor stil, etter sovjetisk mønster. Designere lot seg inspirere av sovjetisk konstruktivisme og fotomontasje, og i 30-årene ble plakaten et viktig redskap i arbeiderbevegelsens agitasjon. Denne plakaten fremstår nesten som en tro kopi av den russiske som vi så i stad, med tanke på konstruksjon og bevegelse i plakaten. Men teksten er positivt formulert. Hele folket i arbeid. Plakater var den kunstformen som var mest synlig i hverdagen. Troen på at reklame hadde innflytelse var sterk, og mange av virkemidlene som ble diskutert på den tiden ble fortsatt brukt i dag. For moderne propaganda er ingenting umulig, skrev Inger Tostrup i Propaganda i 1934. At man kunne omskape det russiske folk og gi den en ny mentalitet, vakte delvis motvillig beundring. Det tette båndet mellom kunstnerisk avantgarde og moderne massekommunikasjon er unik for Sovjetunionen i mellomkrigstida. Mange
blir den dag i dag fascinert av de sovjetiske plakatene som manøvrerte i spenningsfeltet mellom kunst og politikk. Her ser vi Arbeiderpartiets Være med fra 1937. Den ble utgitt av Arbeidernes avholdslandslag. Men ikke bare venstresiden benyttet seg av bildet som virkemiddel. Plakatens virkeområde og gjennomslagskraft ble bevisst tatt i bruk av okkupasjonsmaktene i Norge. Og for å tegne deres programmer på plakater ble de fremste kunstnere tatt i tjeneste. En av dem var Harald Damslett. Her ser vi Harald Damsletts nei. Nei til den som strøk kristenkorset fra sitt flagg. Plakaten var opprinnelig på 43,5 ganger 47,5 cm, altså ikke så veldig stor, men ble trykket i forskjellige størrelser. Den gjør det veldig tydelig hvordan propaganda virker. Den kombinerer argumentasjon og aktivering av emosjoner. For eksempel frykt, sinne, skyld og skam. Og hvis symbolene ble brukt ofte nok, ble de sett på som realitet. Bakgrunnen for denne plakaten er det norske flagget. En senete hånd river ned det påsudde blåkorset med hvit kant. Flagget som er igjen etter korset er rødt som det kommunistiske flagget. Og armen som river ned korset er håret og mørkhudet. Den er tatovert med en stjerne, hamme og sikt. Midt i bevegelsen blir hånda truffet av et lyn. Lynet er en forlengelse av ordet nei. Det treffer hånda midt i håndryggen på et sted som assosieres lett med Kristi korsfestelse. Legg også merke til at prikken over i-en er en liten stjerne, ikke så ulik den som ofte blir malt over Kristi fødested Betlehem. Damsletts plakat ble brukt på store kunngjøringer og hengt opp på aulaen. Et dominerende innslag i hverdagen i de fem krigsårene var makthavernes propaganda og informasjonsplakater. Disse var å finne på offentlige kontor, delvis i butikker og ellers alle plasser der folk flest måtte ferdes for å utføre sine daglige gjøremål. Plakatene var store av format, utformet av dyktige plakatkunstnere, lett synlige, og de må ha preget det offentlige rom på en tydelig måte. Etter krigen skulle landet bygges opp igjen. Allerede i 1937 ble spaden brukt som symbol for at noe nytt skulle bygges opp. 1946 ble symbolet benyttet igjen på en plakat utgitt av Ungdomsnemnda for fritidskultur. I bakgrunnen ses byggestillasjer. Her er det flere kjennetegn som sier at plakaten ikke er Arbeiderpartiets. Den er grønn. Den unge mannen som slår mot flaska er ikke i arbeidsklær, men i sivile klær. Men han bruker en spade som redskap for å bygge det nye landet. Og den erklærte fienden er brennevin. Denne plakaten ble utgitt av opplysningsaksjon Bredfront i slutten av 1950-tallet. Tre tegnede jenteansikter står i sentrum. De er knyttet sammen med et blått felt som gir assosiasjoner til et flygel. Noter er også tegnet i. Konstateringen «Vi danser ikke med fulle gutter» ser ut som et sitat fra jentene. I Norge har vi en lang tradisjon for bevegelser. Bygde ungdomslag, lekmannsbevegelse, mållaget, for å nevne noen. Og avholdsrørsla var bare en av dem.
Den første folkebevegelsen i Norge var Foreldreaksjonen mot samnorsk i 1949-54. 1967 til langt ut i 1970-tallet var det hippiebevegelsen. 1983 demonstrerte bestemødre mot atomvåpen. Grasrotbevegelsen en politisk eller kulturell aksjonsform som har sitt utspring i folket. Ofte opptrer slike bevegelser som protestaksjoner mot upopulære direktiver eller avgjørelser av de styrende autoriteter. Dens mål forandring av forholdene. Bevegelsens form et folketog gjennom gatene eller oppmøte på aksjonsområdet. Paroler og slagord ropes høyt og gjentas på såkalte raske plakater. De henger ikke fast på veggen, men bæres gjennom gatene som meningsytring i bevegelse, liksom. Raske plakater ofte gamle pappesker, montert på en stang, eller lakener, eller tapet spent mellom to staver. Viktig bare at underlaget stort nok, slik at plakaten blir synlig. Kjennetegnet at plakaten håndlaget, skrevet for hånd med pensel, tusj eller sjablong. Plakaten gir uttrykk for heftige følelser via utropstegn, store bokstaver eller uvorden skrift og symboler som knyttneven. Det kommer jeg forresten tilbake til. Raske plakater tar ikke hensyn til om de politisk korrekte eller ikke. Målet å påvirke. Verbale elementer som ofte finnes igjen slagord som kamp mot, nei til, stopp, ut med. Foretrykket farge rødt med store versaler. I motsetning til grasrotbevegelsen benytter seg organiserte demonstrasjonstog på minnedager som øremerket protest som 1. mai eller 8. mars, ofte av paroler som blir vedtatt og gjelder for alle. Vedtatte paroler for den 8. mars 2020 var abort kvinnevalg, heltid og med fritid, nei til surrogati. Protesttogene organisert av grasrota har alltid fått stor oppmerksomhet og har derfor ofte beveget verden. Det ett av midlene i et demokratisk samfunn som tas i bruk for å påvirke opinion og politikere. Sterke slagord, forenkling, rødfargen, symboler og primitive midler kjennetegn for raske plakater, som bevegelsens røst. At de håndskrevne og eller håndtegnete gir dem et autentisk preg som spontan og troverdig ytring fra folket. Neste plakat vi skal se på Arvid Sveens Stem nei fra 1972, et oppdragsarbeid for folkebevegelsen i Finnmark. Det første vi legger merke til oppfordringen Stem nei i røde versaler. Vi ser et idyllisk fiskevær. Sentralt havna og bryggen. Det norske flagget veier. Vi ser fiskegjeller, grønne enger. Først ved andre blikk legger vi merke til fiskebåtene som står som en armada ripa tett i tett utenfor kysten som et forsvarsverk. Bak dem fjellene, eller kanskje høye bølger, og så ser vi hva fiskebåtene verner landet mot, nemlig et uvær som kommer på den svarte himmelen i sea. Plakaten framstår som enkel, spontan. Den bruker enkle farger, rødt, blått, grønt og kontraster som svart og hvitt. Den naiv i sin framstilling og virker håndlaget. Inntrykket som man får av plakaten at den i nær slekt av raske plakater. Altså et uttrykk for folkets opinion. Plakatens enkle, nesten naive formspråk øker plakatens troverdighet.
Den neste plakaten enda enklere i sin utforming, utgitt av Arbeiderkomiteen mot EEC og dyrtid i Troms og Finnmark. Også denne plakaten bruker et enkelt formspråk. Bokstavene virker håndskrevne, fjellsidene viser tydelige strek av tegning, og båten har ujevne konturer. Sentralt plassert på en fjord mellom høye blå fjellsider står en fiskebåt med norsk flagg. På taket til Sturehuset et kjent symbol, nemlig knyttneven. Som kroppsspråklig ytring viser den ballet spenning. Den står for opprørthet og sinne som ikke skjult og behersket, men synliggjort og tydelig. En knyttet hånd kan sammenlignes med en ryglete stein, et enkelt redskap for å skade andre i kamp uten våpen, hvis man ikke bruker boksehandsker. Mange bokseklubber som oppstod på 1930-tallet rekrutterte sine medlemmer stort sett i arbeiderklassen. Boksing gjaldt som arbeideridrett eller folkeidrett, et image som sikkert har preget knyttneven som symbol. I utgangspunktet knyttneven en gest som viser at den ikke vil skade, men advare, ikke tro for nær. Også Terje Roald Kvam benyttet seg av et enkelt formspråk. Plakaten ble utgitt i 1973 av Natur og Ungdom, Aksjon Kyst-Norge, men den framstår ikke som en spontan ytring. Nettopp fordi den så genial enkel og kunstferdig gjennomtenkt. Den mangler det naive uttrykket, og den oppfordrer bare indirekte til motstand. Arvid Sveens plakat fra 1976 mot utbyggingen av vassdraget har alt. Dekk merke til den perfekte speilingen, en tilsyneladende likevekt i svart og hvitt. Som om argumentene og kreftene på hver side står i balanse. Men så ser vi den nesten barnlige fremstillingen av utbyggerne og deres gravemaskiner som monster. Urbefolkningen som står i pakt med dyr og natur, og teksten som skrevet for hånd. Det motstandernes side Arvid Sveen gir en stemme. Kampen om medienes, opinionens og beslutningstakernes oppmerksomhet hardner til. Stadig mer utspekulerte strategier pønskes ut. Flere aktører satser på AstroTurfs. AstroTurf navnet på et kunstgress og et passende navn for kunstige grasrotbevegelser. Liksom grasrotbevegelser professionelle PR-kampanjer som forsøker å skape falsk inntrykk av å være en spontan grasrotbevegelse. Målet å framstå som uavhengig, folkelig reaksjon, men i virkeligheten aksjonere iscenesatt av smarte kommunikasjonsrådgiverne. I 1995 demonstrerte en gruppe kvinner for lavere bilavgifter utenfor Stortinget. De kalte seg kvinnfolk bak rattet og var en grasrotbevegelse som angivelig kjempet for tryggere kommunebiler. Etterpå viste det seg at bevegelsen var skapt av kommunikasjonsfirma Konsensus på oppdrag av Bilimportørenes Landsforening. I foredraget har jeg prøvd å vise hvordan plakater til bevegelser har prøvd å benytte seg av formen for privat, spontan meningsytring. De valgte bevisst et annet formspråk enn den på 30-tallet eller 40-tallets propaganda, som tegn på at de et uttrykk for folkets opinion og ikke makthavernes. En strategi som ble utnyttet av AstroTurfs. Propaganda på plakat har en lang tradisjon, men den har forandret seg meget grunnleggende. Hvor påvirkningskraften opprinnelig lå i ordet perfide, og i språket har bildene overtatt. Det bilder som bærer parolene, og det bilder som overbeviser.
takk for deres oppmerksomhet. Hvis dere har spørsmål eller kommentarer, kan det gjerne rettes til plakat@nb.no. Hei, jeg heter Inger Gilje Sporaland. Jeg har læremiddelansvar for design- og håndverksfag på NDLA. Og vi skal i dag ta dere med i et webinar som handler om plakat og se på kunst og kommers. Plakat et spennende tema. Vi har valgt å dele det i to, at jeg tar for meg den kunstfaglige delen først, og så vil Tone Hadler Olsen overta og vinkle det mer imot kommers. Men først vil vi gjerne si litt hva Norsk Digital Læringsarena Vår visjon at vi ønsker å lage gode og åpne læremidler digitalt som kan støtte elevene og lærerne i deres arbeid i videregående skole. Da har vi lyst til å introdusere hva NDLA gjør med å vise dere en kort film som presenterer oss. Verden går fort. For 20 år siden fant vi sannheten i læreboka, og der ble den helt til neste versjon. Men forskning og teknologisk utvikling endrer hverdagen vår hele tiden, og lærebøkene rekker ikke nødvendigvis å bli oppdaterte. Internett full av innhold man ikke kan stole på at riktig. Men likevel, informasjonen der. NDLA en dynamisk læremiddelsamling der oppdatert faglig innhold blir endret i takt med virkeligheten vi lever i. Brukerne medvirker til utviklingen, holder den oppdatert og levende. Dette bidrar til å dyrke skaperglede, fremme engasjement og oppfordre til utforskertrang. Vi må bruke det mer aktivt i skolen. Vi skal lære elevene å lære. Og med NDLA kan vi bruke den enorme kompetansen våre kolleger over hele landet sitter på. La oss dele den. Med godt levende innhold, kvalitetssikret fagstoff som alltid tilgjengelig for alle, og som følger læreplanen, kan vi følge vår verden. Vi kan følge utviklingen, og vi kan tilby god læring fra den arenaen hvor vi resten av vårt liv skal innhente vår informasjon. Vi trenger oppdaterte læremidler. Derfor har vi NDLA. NDLA har et godt samarbeid med Nasjonalbiblioteket, og vi har vært så heldige å få lov å dykke ned i deres arkiv og hente fram en del eksempler. Plakatene vi viser fra deres samling, og i tillegg har vi også brukt eksempler fra våre egne ressurser. Når vi viste dere en film som introduksjon, så var det litt for å illustrere den komplekse tekstkulturen vi en del av. Elevene vant med å se samspill mellom ulike ytringsformer. Plakat som tema vårt i dag også en sammensatte tekst. Den består først og fremst av bilde og skriftlig tekst. Og plakat som medium så vi allerede i overgangen fra 18 til 1900-tallet at en del kunstnere ble opptatt av å bruke det fordi de så at de nå nådde ut til mange mennesker og at de også ønsket å jobbe mer tverrfaglig med kunsten sin. Her har vi hentet fram et eksempel fra 1957. Vi tenker at det nyttig å se på arbeid som andre har gjort i lag med elevene, og først og fremst vise hvordan en har brukt visuell kommunikasjon. Grafisk design jo en sammensetning av farger og former og visuelle uttrykk som illustrasjon og bilde i sammen med skrift. Og i denne plakaten så det jo ikke tvil om at denne mannen har biler i hodet. Det et litt sånn humoristisk utforma som gjør at vi som mottagere blir vennligt innstilte. Og plakaten skal jo formidle et budskap kjapt, så det å stilisere og forenkle en viktig del av det. Så bilen som også fungerer som hatt og briller jo et blikkfang, og det mye takket være fargebruken at vi legger merke til den først. Rød en aktiv farge som kommer imot oss,
Og når vi da i tillegg får en kjølig blågrønn kulørtone bak, som dempet med innslag av kvitt, så er det det vi legger merke til først. Komposisjonen er jo veldig tydelig, en balanse i forhold til midtlinja, men symmetrien brytes jo med den litt røffe streken som får fram hånd og nasen på mannen, og en bruker også en svart feit skrift for å ha en sammenheng med denne kraftige streken. Og valg av skrift er også en viktig del av grafisk design. Vi har lyst til å vise dere en oppgave som eleverne hos oss har fått på en ressurs, og det er å lage et banner til en utstilling om stilhistorie. Her ser vi at en viktig del av uttrykket blir å finne hva er det som er tidstypisk for den perioden de velger. Barokken har brukt et bilde med en trapp som har veldig sånne litt svulstige former og den ornamentikken som er tidstypisk. Og dette er også tatt igjen i valg av skrift. En bruker andre fonter når en skriver barokken enn en gjør til høyre i Art Nouveau, nettopp for å understreke det tidstypiske uttrykket. Art Nouveau var en stilepoke som ble inspirert av natur, så her er det William Morris sin tapet som er gjengitt som en del av banneret. Og eleverne skal jo sette seg inn i hva er det som er typisk for perioden for å kunne bruke det selv i eget arbeid. Og det å finne ulike kjennetegn på ulike epoker er ikke alltid like enkelt. Her har vi et eksempel fra en plakat i 1957. Og vi ser at tegneren her har en litt sånn leken tilnærming der han nærmest kommenterer sin egen rolle i verket. Og det er jo egentlig litt sånn forut for sin tid. Et postmodernistisk trekk er jo dette metaperspektivet der opphaveren gjerne kommenterer sin egen rolle i at verket blir til, og dette gjøres jo her allerede i 1957. Så det som kanskje er mest i øynefallene er fargebruken. Her er det store felt med ren, gul, rød og blå som er primærfargene. Og når de settes sammen så får vi den største kontrasten, den største kulørtonekontrasten som gjør at fargene framhever hverandre og blir ekstra sterke. Her ser vi jo tydelig inspirasjon fra det stilgruppen med blant annet Piet Mondrian i spissen. Her er det gjengitt et maleri der han også bruker primærfargene. De var veldig opptatt av å redusere objekter til ren form og farge og gjøre det abstrakt. Han har brukt veldig markert vannrett og loddrette linjer, men vi ser at fargen blir ekstra framtredende når han får en sånn svart innramming. Og det trikser også plakatkunstneren brukt her med å legge blikkfanget på det gula, som er den lyseste, klareste fargen. Og når den da får svart, så blir fargen ekstra intenst, og vi legger godt merke til den. Sander Stilgruppen de påvirker modernismen, og de påvirker både arkitektur og interiør og mote, men vi ser også at det er elementer som vi også ser i grafisk design som ble brukt. Og det med stilhistorie er jo å se hvordan et uttrykk endrer seg ut fra den tiden det ble skapt i. Og ved å la elevene få lov å se på tidligere tider sitt uttrykk, så tror vi også at vi kan være med og bevisstgjøre dem på det spennende og den utviklingen som skjer. Her er det jo en plakat som gjengir et 150-årsjubileum. Talene lagt det er 1963, men vi ser jo at illustratøren har valgt å få fram tidsforskjellen med valg av klesdrakt på personene som er gjengitt nederst. Vi ser også eksempel på to plakater som begge omhandler industridesign og håndverk, men de også er laget med et
spenn på 70 år, og her ser vi at den plakaten til venstre gir en nærmest patriotisk fremstilling av håndverkeren, og at det en helt annen utforming av både farger og stilisering, mens til høyre så er det en sånn retrospektiv utstilling der produktene er i fokus, og en har lagt en collage som et dekorativt element, og der er også bokstavene utformet med ulike fargebruk som også gjør at de blir en del av det visuelle uttrykket. Vi ønsker å bruke plakatene i undervisning, og samtidig så står vi rett over for en stor endring i læreplanene som innføres til høsten. Da er vi i gang med fagfornyelsen, og en viktig del her er jo at vi ønsker at elevene skal få lov å utforske og gå i dybden på ting og undersøke og finne ut emner som de er interessert i og har lyst til å jobbe med, kanskje litt over tid. Og i mitt fag så er det viktig også at de tar med seg det de finner og de impulsene til å bruke de eget skapende arbeid, at det ikke bare blir og sette seg inn i stilhistorie i rekke fra A til Å. Den skal heller få velge ut enkelte perioder som de kan fordype seg i, og bruke dette når de da skal tilføre elementer for sin egen tid og gjøre det på en personlig måte. Så jeg har lyst til å vise dere tre læringsressurser der vi går inn i hvordan vi har jobbet med dette i NDLA. Til høyre i bildet så ser dere en plakat som er lagt i 1908-09. Her kjenner vi igjen Art Nouveau-stilen, som jeg har vært inne på litt tidligere. Dere ser de myke linjene som er i utformingen av bokstaven, blir en del av det dekorative uttrykket. Naturen var en stor inspirasjon, og vi ser at plakatkunsten også ble inspirert av trykk fra Japan. Der var det veldig vanlig å ha konturlinjer og rene fargeflater. Det ser vi godt i måke og fjellet. Bølgende linjer er også typisk for Art Nouveau, eller også jugendstilen som han også ble kalt. Altså en ny kunst som skulle representere noe nytt. Og her har NDLA en ressurs som går på dette med epoker i stilhistorien. Den er hentet fra mediefag. Og her har de lagt en presentasjon. Det er en tidslinje der en ser på hvordan uttrykksformene har endret seg i et spenn fra slutten av 1800-tallet og inn i 2000-tallet. Art Nouveau er veldig inspirert av naturen, og det kom som en reaksjon på at den industrielle revolusjonen gjorde jo at den kunne masseprodusere varer som en tidligere lagte for hånd, men så kom det en motreaksjon på dette, at de ønsket kvalitet, og de ønsket å framheve håndverket, og at de kunne gå inn i et mer dekorativt uttrykk når de produserte. Og vi ser i plakatkunsten at her er tydelig inspirasjon fra naturen, stiliserte blomster. Påfuglen blir gjerne brukt som et symbol på forfengelighet, og bokstavene er en del av det visuelle uttrykket. Men en stilepoke oppstår aldri et vakuum. Det er som regel en reaksjon på noe som har vært før. Og det er ofte en pendel som svinger frem og tilbake, aldri helt tilbake til utgangspunktet, men at den tar med seg noen trekk. Så plakatstilen, den kom som en reaksjon på alle disse kanskje litt snirklete ornamentene. Her ville de rydde opp, og en ser at den går over til et mye enklere uttrykk med få elementer. Og rene fargeflater, og bokstavene også er gjerne sånn
ja, enkle og fete i fontvalget. Vi var også innom det stil tidligere. Her ser vi også igjen eksempel på hvordan de rendyrker det abstrakte. Her er det mye vertikale og horisontale linjer, og også bruken av primærfarger blandet med sort og hvitt. Det går igjen. Jeg vil også ta dere med inn til popart-epoken. Der har sikkert mange sett bilder av Andy Warhol som lager stor kunst av enkle dagligdags gjenstander. Og det typiske for denne perioden er jo at den henter inspirasjon fra populærkulturen og ting som var i samtida, gjerne tegneserier og TV. Det skulle ikke nødvendigvis være høy kultur. Det var forbrukerkulturen som var i fokus. Og Tone skal senere ta dere med i dette med bruk av reklame i plakater. For å bli kjent med et uttrykk i en epoke, så må elevene gjøre seg kjent med det. Og her viser vi et eksempel på en oppgave der elevene skal bruke det til å lage et selvstendig arbeid og la seg inspirere. Det skal ikke være en kopi av en stilhistorisk epoke, men det skal brukes elementer i en fremstilling der de skal prøve å overbevise mottakerne om at de skal få lyst på drops. Og da er dette med å lage et moodboard eller lage en collage og sette seg inn i hvordan er det tidstypiske uttrykket en viktig del av den jobben for å bli kjent med perioden. De skal altså utforske og finne inspirasjon. Og så ønsker en at de skal jobbe fram sitt eget uttrykk, og det må reflektere over hva er det her som er det tidstypiske for stilepoken, og hva er det jeg har brukt i mitt arbeid, og hva lot jeg meg inspirere av. Så det med å ha en litt sånn metaperspektiv på sin egen arbeidsprosess, og vurdere både prosessen og resultatet, er også en viktig del av det skapende arbeidet med å lage en egen plakat. Vi tenker også at vi lærer mye av å se på andres uttrykk og hvordan de ulike tidsepokene blir preget av både ideologi og den teknologiske situasjonen en står oppi. Og det med refleksjon og se sin egen tid fra utsiden kan også være en spennende oppgave. Her er det lagt en ny publisert oppgave som lar elevene tenke seg 30 år fram i tid. At de skal tenke tilbake på ungdomstiden og prøve å finne ut hva er det som er typisk fra den perioden vi står i nå. Hei, jeg heter Tone Harder Olsen, og jeg læremiddelansvarlig for økonomiske fag i NDLA. Nå skal jeg snakke litt om bruk av plakater i markedsføring. Plakater ikke bare en kunstform, men det også noe som brukes mye i markedsføring. Plakater kan ha mange ulike former. Det kan være fysiske plakater, slik som vi ser inne og utenfor butikker, eller det kan være digitale plakater, sånn som vi ser på bannerannonser på nettaviser. Som bakgrunn her så ser dere en plakat fra Norsk Brevmuseum, hvor dere ser mange av de grafiske virkemidlene som Inger snakket om er tatt i bruk. Komposisjonen er bygget opp av breens blikkfang, ulike miniatyrbilder, og den skriftlige teksten blir en del av det visuelle uttrykket. I markedsføring brukes det som kalles konkurransemidler, ofte kalt de 5 PR, som er produkt, pris, påvirkning, plass og personale. Plakater blir brukt for å påvirke, og i markedsføringen deler vi gjerne igjen i 3 ulike former for påvirkning. Vi har salgsplakater som har som formål å påvirke til kjøp,
så har vi plakater som skal øke kjennskap til produkt eller en virksomhet som blir brukt til merkevarebygging. Og til slutt har vi informasjonsplakater. Plakaten for måløydagene som vi ser til venstre en typisk salgsplakat som oppfordrer til kjøp av et konkret produkt. Her en musikkfestival, hvor vi ser både tidspunkt og aktuell nettside hvor bestilling er oppgitt. Plakaten fra tidligere NSB bærer mer preg av å være en plakat som hadde til formål å øke kjennskap til NSB, her med et internasjonalt målgruppe. Den nederste plakaten kan ses på som en informasjonsplakat for Trysil, men den er også med å bygge opp merkevaren Trysil. Så selv om vi i markedsføringen deler opp i tre ulike formål for påvirkning, så ser vi at det ofte er flere påvirkningsformål i en og samme plakat. Her har vi et nytt eksempel på en salgsplakat. Det som vises tydelig at dette er en salgsplakat, er at det er sted, tid og pris for reisen er tatt med. I tillegg er det oppgitt telefonnummer hvor vi kan ta kontakt for å kjøpe reisen. Det er også et eksempel på at estetisk fremtoning også blir vektlagt i utforming av salgsplakater. Det er vel ingen som ikke får lyst til en tur til Italia etter å se på denne plakaten. Dessverre er jo det kun noe vi kan drømme om i disse koronatider. Nå vil jeg vise en ressurs som vi har i NLA, hvor elevene skal lære litt om det å lage en reklameplakat. Her lærer elevene hvordan reklameplakatene er satt opp av flere elementer. De blir forklart hvordan bildene ofte har en appellativ funksjon, mens teksten gjerne er mer informativ. Dette illustrerer vi da med reklameplakaten fra Lærums, hvor de friske eplene og de naturskjønne omgivelsene skal appellere til følelsene våre, og hvor teksten informerer om ny pakning med skrukork. Eplejusen er plassert som et blikkfang i bildet, slik at den fester seg på netthinnen. Og kanskje velger vi akkurat denne jusen neste gang vi skal kjøpe eplejus, uten at vi engang er bevisst på at plakaten har påvirket oss. Etter å ha lært å lage reklameplakat, så får de en oppgave som de skal selv utforme reklameplakat for is. Oppdraget er at Henning Olsen skal lansere en ny is, og de skal da utforme og ta i bruk virkemidlene de har lært om i forrige læringsressurs. Her må de bruke kunnskapene sine om bildebruk, grafisk design og sammensatt medietekst. Samtidig vil oppgaven stimulere til elevenes kreativitet. Her ser vi eksempler på ulike plakater som alle har til formål å øke kjennskap til produkt. Selv om Freie-plakaten er en historisk plakat, så er den likevel lett gjenkjennelig på grunn av logoen og utformingen av navnet Freie. Ved merkevarebygging er nettopp slike konstante elementer viktig. Plakaten til venstre har som formål både øke kjennskap til mineralvannsfabrikken Oskar Sylte generelt, og det produktet Økola spesielt. Naturlige råvarer er en viktig verdi for denne bedriften, og det kommer tydelig frem både visuelt og i teksten. Plakatene for Merida elsykkel fokuserer på en litt humoristisk måte for fordelen ved elsykkel i stedet for vanlig sykkel. Norsk reklame er kjent for å bruke litt mer humor enn hva som er vanlig i andre land. Nå vil jeg vise en læringsressurs i NLA hvor plakatene er brukt for å øke kjennskap, altså merkevarebygging. Ved omstillingsprosesser og bytte navn er det viktig å bygge opp merkevare, slik at det nye navnet blir kjent. I denne ressursen ser vi på navneendringen fra Statoil og NSB, som var to sterke merkenavn, som da ble til Equinor og Vy. Mange spurte seg hvorfor de skulle bytte bort slike sterke merkenavn, men en navneendring kan være nødvendig når vi vil endre kurs, og derfor er mulighet til å bygge opp en ny merkevare med nytt innhold. Så ser dere Equinor her, og så lenger nede så har vi da plakat som ble brukt til lansering av det nye navnet Vy. I plakater som har sitt hensikt å bygge merkevare, er bedriften opptatt av å få formidlet verdier som de vil at kundene skal assosiere dem med. Navnet Vy betyr usikt, og fjellandskapet plakaten skal nok bygge opp under navnet. I tillegg til at de kanskje skal få oss til å tenke på Vy som et miljøvennlig transportmiddel. Den siste plakatformen jeg skal se på er informasjonsplakatene.
Markedsfører utformer informasjonsplakater i ulike formål, ofte i forbindelse med ulike informasjonskampanjer. Som her Folkehelseinstituttets kampanje for å forebygge smitte. Og det andre eksempelet jeg ser her Opplands Trafikk som informerer om prisendringer og ny linje. Til dette har vi også laget en læringsressurs hvor elevene selv skal få prøve å utarbeide en informasjonsplakat. I denne oppgaven brukes plakat som en innlæringsmetode for nytt fagstoff. Her lærer elevene hva som forbudt å sende med posten, samtidig som de øver seg på å utforme informasjonsplakat. De skal jobbe i par, og de skal gå inn på posten og finne ut hva som ikke er lov å sende, og så skal de fremstille dette som en informasjonsplakat. Ved å bruke god tid på å utforme en fin plakat, sannsynligheten stor for at elevene vil huske det faglige innholdet i plakaten, samtidig som de lærer seg om uttrykksformene og virkemiddelbruk i plakater. Denne plakaten skal også lages digitalt, noe som gjør at elevene også får trening i bruk av digitale verktøy. Neste læringsressursen jeg vil vise dere en læringsressurs hvor elevene lærer om de ulike elementene i salgsplakaten ved å analysere en salgsplakat for ture på sjøen. Her ser vi at plakaten er delt opp i følgende elementer. Helheten er layouten som skal si noe om hvordan budskapet skal presenteres visuelt. Deretter kommer en overskrift som skal formidle kjernebudskapet. Og underoverskrift som er informasjon som støtter opp under overskriften. Så ser vi illustrasjonen. Det kan være grafiske element i form av bilde, tegning eller modeller, og det skal støtte opp under kjernebudskapet. I dette eksempelet har de valgt bilder av båter som skal støtte opp under overskriften «Ture på sjøen i sommer». Nedenfor illustrasjonen ser vi brødteksten, som en litt lengre tekst som gir mer utfyllende informasjon, noe som skal gjøre kundene interessert. Og på denne plakaten her så ser vi at det fremgår brødteksten at det firma som målgruppe. Til høyre på plakaten finner vi logoen, som et grafisk symbol som forteller hvem leverandøren er. Her er det bedriften Showline som selger firmaturer på sjøen. Det siste er det som virkelig kjennetegner en salgsplakat, og det er det vi ofte kaller for call to action. Det vil si ting på plakaten som fører til en aktivitet hos kunden. Her ser vi at det er oppgitt pris, telefonnummer, e-postadresse og nettadresse. Dette er alle steder hvor de kan gå inn og innhente mer informasjon, som forhåpentligvis igjen kan føre til kjøp. Til slutt vil jeg vise en ressurs som er nylig laget nå, som heter «Bruk av plakat i markedsføringskampanjer». Her vil jeg kjenne igjen en del av innholdet fra dette foredraget, og alle bildene eller plakatene som er brukt her, fra Nasjonalbiblioteket. Her sier vi litt om hvordan da ulike plakater kan bli brukt som påvirkning i ulike typer informasjonskampanjer eller markedsføringskampanjer. Når vi kjenner knepen i markedsføring, blir vi mer oppmerksom på hvordan ulike aktører ønsker å påvirke oss. I presentasjonen har vi sett flere eksempler på at kunst og kommers kan ha en glidende overgang her. Markedsføringsplakat kan utformes på kunstferdig vis. Å se tilbake på hvordan uttrykket blir preget av tiden det er skapt i, kan gjøres mer bevisste på tekstkulturen i vår egen tid. Takk for oppmerksomheten.